Ja, jeg vil veldig gjerne få lov til å lese et dikt, og det fra denne diktsamlingen, Poetstappe. Den ikke til salgs I bokhandelen, for hvis du først har hørt dikten en gang, så glemmer du dem aldri. Og jeg prøver å sette ord på den krisen samfunnet vårt inne I. Jeg har ikke svar på alt som galt, men jeg har de fleste spørsmålene. Og det første diktet det slik. Og mannen satt I kvellinga og telte alle skjellinga. Kroner igjen. Kroner to. Ja. Tusen takk. Ja, dette diktet det illustrerer jo den håpløse situasjonen som veldig mange mennesker I dag. Det mange som ikke engang har råd til smør på flesket sitt. Så jeg tror jeg skal ta et lite dikt til, siden dette slo så fantastisk godt an som det gjorde. Og det helt annerledes. Men det veldig bra, det også. 27. Nei, faen. Det var sidetallet, det beklager. Ja, det faktisk litt lett å ta feil, da, for de fleste sidene I denne diktsamlingen, de blanke. Her har jeg et dikt. Og det handler om fraflyttingen fra bygdene og den fortvilte situasjon som veldig mange bønder føler. Og jeg har ingen bondegård. Har du? Ja, det aldri har vel så meget vært sagt med så få ord, egentlig. Jeg vil gjerne ta et bonderomantisk dikt til, for jeg har et lite småbruk selv, nemlig. Men jeg har bare ei høne. Ja. Ja, men det nok, det sier min mann. Ja, så sant den ikke frittgående, selvfølgelig. Ja. Skal vi se her. Per Spelmann, han hadde ei eneste ku. Og 300.000 I melkesubsidier. Han bytta bort kua, fikk fela igjen, for da fikk han 500.000 I kulturstøtte. Tusen takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha.